Han veit ikke han heller. Vi kan ikke skrivemerker, ikke sant, Togge? Hvor? På bandet. Hva er det med det? Nei! Jeg tror jeg har knekt. Hei, vent litt, Rommo! Bye! Det ser litt på meg. Nei! Brødskire. Nei. Ba. Ba. Bakuda. Bakuda! Bakuba! Det er et land. Nei, det er... Det er ikke et land, det er... Okay, ja, nei, jeg sier ikke det! Åh, jeg knekker muskel. Tre bortstaver. Knekt muskel. Jeg har det. Du! Si det da! Skal vi si det, Dagi? Nei, vi fortsetter. Åh, er det dem på lag? Jeg hadde glemt det. Jeg ber på mine knær! Du har spist deg da. Ba... Barbecue? Martin, det er ikke baguett på, sånn at du vet det! Ja, det er jo B-A-Y. Bang? B-A-G. Bang? Aldri hørt noe. Ja, men da er det baguett da! Nei. Joho! Nei. Hva spiste da? Du vet hvordan det skriver seg da. Bacon! Akkurat som Vinje var. Ja, du tok rett i! Ja, det er bacon! Bacon skateboard, så har du ikke hørt om det? Nei, har du ikke hørt om det? Nei, jeg har fått det akkurat. Dagi!